54 barn i Bøler bydel sto i dag plutselig uten barnehagetilbud etter at Bøler sentrum barnehage brant i natt. For travle foreldre betyr det krise, men bydelen strekker seg nå langt for å finne en løsning for barnehagebarna. Ja, den kan du få lov til å tegne med. Det ble ingen barnehage på Andrea i dag. I stedet måtte hun bli med mamma på jobb, en løsning som ikke fungerer i lengden. Ikke i det hele tatt. Man får gjort veldig, veldig lite. Det gjør man. Ikke slå på den. Jeg banker. Det er ikke lov. Jeg banker. Man får ikke gjort noe konstruktivt i det hele tatt. Og det blir kjedelig for henne. Slik så barnehagen ut klokken 2 i natt. Brannen brøt ut der de aller minste barna holder til, men hele bygget er stengt på grunn av røykskader. Og det var dermed et trist syn som møtte foreldre og barn i dag. Nå tror jeg vi tar hjemover igjen, og så ringer vi en venn og spør hva de skal gjøre. Så skal vi høre litt med barnehagestyret i morgen og se hva de finner på. Småbarnsavdelingen vil ikke være klar før til høsten, og til de under 3 år rydder bydelen og plass i andre barnehager. Men for de litt større barna ligger løsningen nærmere. Om noen dager så tror vi faktisk at det lar seg gjøre å bruke de arealene til store barna. I mellomtiden har vi tenkt til å tilby administrasjonslokalene våre, kantine og møterom, slik at vi kan ha store barna der nede et par dager mens oppryddingen foregår. Administrasjonsbygget ligger bare et steinkast fra barnehagen og vil trolig kunne tas i bruk i slutten av uka. Noe som er bra for mamma og kanskje enda bedre for Andrea. Hallo, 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 hallo. Den var fin altså. Ja. Det var en rar telefon. Og i ettermiddag har det blitt klart at barnehagen først kan tas i bruk igjen om 2 uker.